President, jeg får først takke statsråden for at hun skryter for at vi har gjort en god lov enda bedre gjennom arbeidet, eller foreslått å gjøre en god lov enda bedre gjennom arbeidet i Stortinget. En av de store temaene som jo vi alle har vært inne på er jo pliktsbestemmelsen, og vi alle er glad for at det er et flertall for å utrede dette, selv om noen av oss ønsker å gå lenger allerede i dag. Flere av høringsinstansene, ikke minst Barneombudet, er veldig tydelige på at utfordringen i dag er at det ligger for mye skjønn hos den enkelte saksbehandler, med en stor risiko for ulike vurderinger for det enkelte barnet. Og Norges institutt for menneskerettigheter er en annen som trekker frem dette. Så spørsmålet, president, til statsråden blir, hva vil statsråden gjøre frem til en utredning er klar og frem til en eventuell pliktbestemmelse er fattet av dette Stortinget for å sikre at saksbehandlerne der ute faktisk har kompetanse til å foreta den vurderingen de har ansvar for på en god måte med tanke på barnets beste? Statsråd Toppe. Takk, president. Jeg vil følge opp det forslaget på en god og forsvarlig måte. Og det viktigste nå er jo at barnevernstjenester og Bufetat får en hjemmel til å nettopp tilby helsekartlegging, som man har hatt før, men på en veldig uhensiktsmessig måte og med masse ekstra arbeid. Så det skal jeg følge opp, og så må jeg få si tilbake igjen at jeg lover blitt enda bedre, og representanten viser til høringsuttalelsene, men representanten kunne jo hørt til høringsuttalelsen når han sin egen regjering fremmet høringsforslag om dette her, for det var akkurat den samme kritikken. Det var vel egentlig ingen som ropte hurra for den løsningen som den gamle regjeringen foreslo, og jeg valgte jo ikke trekke saken for jeg ville at dette skulle ha framdrift, men det lå jo i kortene at dette måtte Stortinget gjøre forbedringer, og det har heldigvis Stortinget gjort. Først nå loven har vært til behandling i Stortinget, så det er først nå vi på Stortinget kan ha noen meninger om det. Nå får vi også høre høringsinstansene, og det er jo det Stortinget gjør når vi behandler en lov. Og jeg håper også at nåværende regjering, at også deres stortingsgruppe kan av og til finne ut at verden ser kanskje litt annerledes ut enn det regjeringen foreslår i sine utredninger. Statsråden svarte meg ikke på hva hun vil bidra med for å heve kompetansen hos saksbehandlerne mens hun selv sitter nå og skal utrede denne pliktbestemmelsen, som var spørsmålet mitt i sted, president. Men jeg kan jo stille spørsmålet nå om fremdriften da, på dette utredningsarbeidet. Hvor raskt tror statsråden at hun kan komme tilbake til Stortinget med en sak som da et enstemmig Storting i dag ber om? Statsråd Toppe. Takk, president. For å svare tydelig på det forrige spørsmålet om sikker kompetansen, det er ikke noe nytt i dette. Det er jo akkurat den samme utfordringen som lå i det som representanten sin regjering fremmer i lovforslaget. Den kompetansen må jo vi sikre. Det er ikke noe nytt med det utredningsforslaget. Og når det gjelder hvor tid vi kan komme tilbake igjen med en pliktbestemmelse, så mener jeg da at dette er høyt prioritert oppgave for oss. Det står i vedtaket fra Stortinget at vi skal komme raskt tilbake igjen. Så det skal jo vi selvsagt følge opp. Jeg har jo respekt for Stortinget. Men det som er et problem, og som jeg tror også alle kan se, det er jo at det er jo mangel på helsepersonell. Og hvis vi bare kunne vedta det, så var det jo enkelt. Men det er derfor også den pliktbestemmelsen er litt mer vanskelig enn den kan se ut, fordi at en må få tak i helsepersonell til å gjennomføre denne kartleggingen. Men det ønsker jeg å få til. Det er saken jeg er veldig engasjert i.